Velkommen til tirsdag. Klokka er nå 11:46. Ja. Ja da. Og vi er på tur ombord i båten igjen. Yes. Det er vi for været i dag, hvis jeg penner kameraet sånn, omtrent i den retningen her. Egentlig uansett retningen penner deg, så er det vanvittig fint vær. Ja. Og temperaturen har vi med oss. Jeg glemte å se, men jeg mener det var 19 grader på veien hjemme. Ja, noe sånt. Og forskjellen mellom de 19 graderne vi hadde i går og 19 grader i dag, er vindretningen. I dag er det en skikkelig god varm vind. Ja. Og den lille vinen som er da. Jeg holder på å si det. Det er også en annen forskjell på vinen, og det er styrken. Intensiteten. Yes. Det er ikke mye vind, men den lille vinen som er varm og god. Så det vi skal ta gjøre er å skynde oss ombord i båten. Få klaska i gang maskineriet så fort som overhodet mulig. Muligens bytte over i sommerantrekk, for det at her var jo pinende varmere enn først antatt. Ja. Og så tror vi kakka på den igjen. Når vi har fått avstyrt og fått undergjort alle de her småtingene her. For at vi er ørlig ivrig på å komme oss på skyen. I dag har vi store planer, vidløftige planer. Hvor mye av de som blir gjort? Nei, du, det kommer vi tilbake til ganske straks. Da var vi endelig klar til å legge ifra land. Sige ut av båtplassen. Få snudd oss litt. Og for således å sette nesten litt. Først den veien, så rundt, og så den veien. Og ikke bare det. Jeg gjorde hele manøveren uten å bruke bautrådstern. Ja, men det er blitt sol. Ja. Det er blitt sol og fantastisk ut. Det var helt grått i morges. Ja, jeg har allerede kommet meg i sommerklene. Jeg skal komme meg i sommerklene om litt. Jeg skulle bare legge fra først. Vi har litt stress for det. At Tysfjord ligger der og skal ut etter hvert. Og vi gidder ikke å gå om kapp med hovedet i en havne. Det er ikke så mye stress med å stikke korsetten og oppsleten malingen var blitt nede på. Det ser ut som en russisk tråler for svarten. Det ser ut som å skrape bort i stein. Jeg vet ikke om det kommer opp på kanten. Nei, det er ikke en stein. Det er kaj og olje. Det ser ut som å gå til halvveis på land. Ja, det har hun sikkert også gjort uten å ha sagt ifra. Det var kjulebåten som gikk med hold i skråget i 6 måneder og ikke sa noe om det. 2 måneder med tvinters over Vestfjorden etter å ha kollidert med i stålskjøyte i Bodø. Derfor tar ikke jeg kollektivtrafikk i Norge, for det har hjulpet med. Men det var han som varslet faktisk sparken. Ja, flott. Det vi skal ta her nå er rett og slett med å sette kursen ut i Øksnesundet. Yes. Og så ender planene våre mer eller mindre der. Så vi tar og kakker på den når vi har fått sett autopiloten på, airconditioningen i gang, etc. Det er blitt mer levelig ombord, for å si det sånn. Klokka er blitt 13:12, og vi ligger i Knutsvika på andre siden av Lundøya. Så vi har Vestfjorden rett framfor oss nå. Og det jeg står og ser på her er Knutsvik-ting. Knutsvika blir den lille bukta som er her. Og vi er for en kompis her og sjekket målet litt på GSM-dekning, for han hadde en liten plan om å sette opp trådbasert kamerasystemene og sånt, så han var litt spent på hvordan det var med dekning oppi her. Ikke det helt store, er det 2 data på 4G-en? Ja, kanskje nok. Jeg vet også når du først connecter noe til Telenor sitt GSM-nett, så booster han det signalet som er så maks som mulig. Så det er mange som tror at okay, 1 dot på 5G-en er bedre enn 2 dot på 4G, men det er ikke nødvendigvis det. Det kan gjøre at signalet på 4G-en er mye sterkere og kraftigere og bedre. Så, men er 2 dot? Ja, jo, kanskje det er noe å jobbe med. Tiden vil vise. Så, men ellers så er det ikke så sikkert så mye å gjøre. Nei, vi får se. Vi fjerner oss hos oss. Ja, Anne må ruke litt. Og være litt påpasselig på et trend eller 17 vi har vært i båten. Først du klatrer ned trappa, så er du nede i kabinen. Og ja, det digger vi ikke akkurat nå. I hvert fall ikke baklengs på haug. Jeg tror virkelig ikke det er noe vittig. Så, hvor skal vi? Hva skal vi? Vi kan si at vi har et hvert et Apple. Giftkule, skulle jeg si. Giftbombe. Giftbombe, hva vi skal kalle det for. Ja. De er ikke noe gode. Disse var ikke noe. De var skikkelig. Altså, de er grann. Jo da. De smaker nesten rød. Ja, man skulle tro det var røde appene man sa, at de ikke er noe gode i det hele tatt. Så neida, men skal vi ta og formulere oss en plan, og så kaker vi bare bånen på nytt igjen? Ja. Vi er kommet oss til fantastiske, flotte, fine Trollvika på Lundøya i Steigen kommune. Sola skjenner ifra mer eller mindre skyfri himmel, og vinden står på rett ifra nord, og er faktisk alltid
bitene er kalde. Så vi er enda litt i tvil på hva det var vi skulle gjøre for noe. Eller, vi har enda ikke funnet oss en plan. Men det er ikke det store problemet. Nei, Anne, du kan få kamera, for det var et eller annet fenomen der nede. Ja, jeg skulle jo benytte meg etter båtens mange fasiliteter. Yep. Kjem inn på badet. Det ser ut som vi hadde en katt her. Jeg er ikke sikker. Den har unvinet seg selv, eller unrullet seg selv. Yep. Rullet seg ut selv, faktisk. Den har trillet seg selv ut. Ja, den har det. Jeg er ikke helt sikker på hvordan i svarte den har klart det. Ikke heller. Det må være at vi har gått på, når jeg justerer turtallet, så går vi på sånn cirka, hva er det man turtallet går på? Skal vi se. Jeg går på sånn cirka 1400 omdreininger. Men det kan hende at akkurat den dagen så er det litt vibrasjoner, så gir han et lite pek til, eller slakker øl litt av, sånn at vibrasjoner sånn blir minimert. Men det kan være at akkurat i dette spesifikke tilfellet at han har gått på en frekvens der har vibrert, så at alt av dasspapiret har funnet ut. Ja. Nok så nåldøs. Jeg har funnet å rulle opp. Ja. Skulle legge inn et klepp så at jeg faktisk kommer på toalettet. Og så tar vi rett og slett og kakker på han når vi vet litt mer igjen. Bak oss i glittrende solskinn har vi Skakstadsundet. Og Oksøya. Og fra denne siden, inn gjennom der, har vi Bolsøygalten og Sagfjorden og Innhavet der vi kom fra i går. Det gikk vi til en jip og så vump hjem. Og ut gjennom der, der har vi Oksnesundet med Oksnesorden og Lofotveggen. Og i det hele tatt, der vi var for noen få timer siden, så det vi har gjort. Det er at vi har gått rundt Lundøya. Ja. Sjokk. I hvert fall, har vi en plan? Nja, en ødeliten enn. Vi har nå en destinasjon som vi kanskje tenkte vi skulle pjotele oss imot. Har du noe lyst til å si noe om den neste potensielle destinasjonen vår? Destinasjonen vår er rett fremover på 41 grader nord. Hæ? Ja, det er faktisk det. Klokka er blitt 15.59, og før jeg glemmer det, så skal jeg multitaske og prate litt samtidig som jeg gjør ting. Ja. Og så ble det stilt. Ja, det ble det. Vi er kommet oss til destinasjoner. Yeah. Vi kan kanskje vise frem destinasjonene. Det er en av våre aller største favorittplasser som vi brukte å gå veldig mye til med sitt turslige. Yes. En liten Rana 17-fots fiskebåt. Ja, bare på andre siden. Ja, ja. Da gadde vi ikke gå rundt. Men her er fantastisk fint å ligge. Hundøya, eller Hundholmen, det er det vi kaller det for Hundsøya. Hundsøya heter det, vi kaller det for Hundholmen. Ja, sånn det var. Ok, greit. Her er en fantastisk ankre. Det er bare sakk ned og tar skikke, jeg skulle si at mothugget, liksom. Herre mann! Jo da, vi sitter fast. Og en annen fordel med det, sånn som vi står på nå, så står vi inn på den retningen, ja. Og strømmen bare den retningen. Sånn at når vi setter oss på dekk der, så sitter vi i le. Men skulle det ikke begynne å flå nå? Svarten så også, det har du rett i. Da blir han å snu og dreie inn. På klokka sier det at han feller ennå, men på appen sa det at det fløtt. Nei, at det feller. Nei, at det flør. Så jeg fikk det ikke helt hos dem. Det var jo litt rart. Men i verste fall kan vi hive ut et ekstra anker. Ja. Jeg skulle bare se om jeg fikk fisket fram de stolene, og så kunne jeg begynne å knote med det, for det er vel mer eller mindre middagstider. Ja. Hei, hei. Og atter middagstider, hei, hei. Ja. Det er det. Det er ikke gyllene tider. Nei, det er middagstider. Jeg vet ikke helt hva de mener med gyllene tider. Å jo, vent litt. Glinsende tider blir det på norsk, kanskje? Gyllene tider. The golden times. Jo, det var det jeg prøvde. Gold, glimmer... Nei, andre forstår ingenting. Nei. Vil jeg ha sagt glittrende tider? Kan jeg si det på svensk? Ja. Jeg kan ikke svensk. Jeg prøver å lære meg det. Sånn selv. Ja, en annen ting. Det er dekket på den båten er såpass lite at jeg må faktisk hive ut en fender for å få plass til stolen. Ja, den fenderen er ikke større enn den vi har på denne siden, for den kan duttes ligge under der. Duttes litt under, ja. Så, men vi er glad og fornøyd med den lille båten vår. Ja da. Det gjør vi. Ja. Det var litt organisatoriske sånne, men du ser hvor innarbeidet alt dette er. Ja da. Nøyaktig plass til to på dekk. Ja, men det trenger vi ikke mer. Nei. Ja, nå skal jeg se at vi får feriefolk ganske straks. Men vi finner lyst. Vi får sett i pramma. Kiv det. Plopp!
Og spenn ut. Neida, vi finner en løsning på det. Ja, men neida, alt dette er bare bra. Men jeg tror faktisk alt at dekkslivet vårt er mer eller mindre klart. Men unntak av en ting av det, ser vi oppe på himmelvalvingen her. Ja. Så driver det på å sky over, for det er nemlig en meldt skidvær. Ja, men, ja. Men, vi har klær med oss, og vi har pledd, og vi har soveposer, og vi har huer, og vi har ildkastet. Og vi har kabin, vi kan gå inn og sette oss om så hva. Vi har bastu, så vi ser ikke mørkt på det. Nei, vi ser ikke mørkt på båtlivets mange små utfordringer, nei, nei, nei. Men der vi er, det er jo kakpåan, ja. Det gjør vi absolutt, for det er middagstider. Hei, hei. Det er 22,1 grader ute. 26,9 grader inne. Tror du, her er varmt og godt. Åh, se skjermen flikret igjen. Jeg vet ikke om du har vært med på filmen når Anne stod der og filmet denne veien. Hva skulle slå? Når vi stopper motoren og sånn, så isolerer kretsen, så går det startbatteriet, sånn at vi aldri bruker det under noen omstendigheter. Nå kan jeg jo starte motoren med. Og i stedet for å isolere den, så tok jeg og slå alt av strøm. Så bare, puff, så er mulig det å være svart i bakgrunnen. Men vi har funnet ut til det. I hvert fall, vi må si at her skjøt du. Her skjøt du, ja, det er ikke mer. Nei, jeg ser det da. Nei, det er på vei. Neida, men du sier her for at du har mer eller mindre luksusmat som du ikke liker med. Det er ikke det at jeg ikke liker det, det var bare det at det var feil tilbehør sist. Ja, det var det som var. Ja. Nei, ok. Det var noe som manglet. Ja. Mennlig litt smak. Jeg synes det smaker ganske godt. Ja, det vi har er Lofoten helsprø burger. Ja. Av fisk. Yes. Med knasegaranti. Ja. Og ikke noe. Som vi kjøper inn av og går ut av dato i morgen. Ja. Vi har også Chicago pølsebrød. Ja. Det er disse de virkelig gode. Ja, de er de aller beste. Også kjøpt på innhavet. De går ikke ut av datum det første. Vi har litt grønt stoff. Ja, ja. Og så har vi det som i hvert fall jeg synes manglet sist. Litt dressing. Denne gangen i form av kvitløk, for vi var enige om at det var godt på fiskepinjene. Har aldri prøvd kvitløksdressing før i mitt liv? Ja, jeg har ikke prøvd den som den lille flaske jeg kjøpte fra Peppes. Ja. Den som vi kjøpt på Skutvik. Du hadde litt grann på en fiskepinne og sa at det var godt. Det har jeg null rindring om. Men hva sånn du sier det så? Du får jo prøve det på nytt. Har vi det på film? Nei. Du passer på at jeg er sånn off-cam, sånn av det. Enten jeg står og dykker opp alt. Men i hvert fall, uansett, du skal frese om de her greiene, og så tar vi og prøver det med kvitløksgaranti, ikke på seg. Ja, også, med klasegaranti. Så kakker vi på den igjen ute på dekk. Ja. Pittelite grønne tid har forløpt, og middagen er kommet seg på bordet. Ja, det er fantastisk med de helsprøtengene fra Lofoten. De er bare kjemperask å lage. Ja, de er, altså det kan være 2 til 3 minutter på hver side. Ja. Der, og det er det. Så det store utfordringen her, det blir med white onion... garlic. Ja. Dressing. Jeg skulle fornorske det litt mer, men... Ja. Ja. I hvert fall, så har Anne satt som mål at Bjørn skal begynne å ete kvitløk. Så nå så har vi kvitløksmarinert kylling på kyllingpizzaen. Og så er det kvitløksbagetter som Bjørn endelig fant ut av var godt. Ja, altså det er godt. Det passer til grillmat. Jeg synes ikke kvitløken edder noe. Han gir en kalorier til maten. Kvitløken i seg selv har veldig lite kalorier. Jo, men det nepper 100% kvitløk oppi her. Det er sikkert fullt av e-stoff og kalorier også. Ja da. Hvordan er den i forhold til sånn som jeg husker den fra sist? Jeg tror også sist så var det folkets crunchy fiskeburger. Nå er det... Det har du rett i. Det er en variabel der også. Ja. Men... Den er crunchy, den er god, det smaker faktisk mer fisk av denne enn det gjorde av de andre. Ja. Og det er ikke noe dumt, tenk. Absolutt ikke, den er god. Ja. Skal jeg rate den, så vil jeg nok gi den en... Så er det å dele litt på en 6 eller en 7, men jeg tror faktisk alt er bompa den opp på 7. Ja. Så er det noe spørsmålet, er den knasende? Jeg sa det jo. Den er faktisk knasende så god. Jeg tror... Det teller meg litt i crunchy når han forbasker salaten. Kinakål. Og det er ikke verst på det. Så, men da skal vi ta og sette oss ned, hive oss mat, og så tar vi og kakker på den igjen når måltidet er konsumert. Jep. Bort er rett. Jep. Vi har ikke håpet på det, men det er faktisk til.
Med det som kun kan beskrives som verdens fineste utsikt her til middagen, så er den unnagjort. Yes. Og her har du gått inn og satt deg. Her har jeg gått inn og satt meg. Ja, av ukjente årsaker, men du ser her. Jeg skal kravle inn i kjøleskapet og legge meg. Yes, for det er så varmt vårt det. Ja. Der han solen som var på sola. Som var på hell. Som var på himmelvelvingen, hva det var. Skyen. Ja, solen får ned bakom noe skjøy, men det er skyen. De er nå borte, så sola skjer. Men, jo da, nei da, så det er noe du skal konsumere igjen? Vi skal konsumere. Vi, ikke kun meg. Så jeg kan få smak litt av den? Du skal få smak, du også. Dette er... Iskall? Ja, i hvert fall kjølig. First Price cola uten tilsatt sukker. Og den er faktisk langt bedre enn vanlig Coca-Cola. Ja, den er også bedre enn First Price Cola med tilsatt sukker. Yep. Men hvis den kun er kjølig, så skal jeg sette ned kjøleskapet litt mer på termostaten, for det skal være iskald. Ja, det kan jo hende iskald, den kun kjennes kun kjølig uten det, vet jeg. Ja, for jeg stillet den ned her for et par-tre dager siden. Skal du teste? Jeg kan alltid teste. Ja. Skal vi se om jeg finner en bra vinkel å teste her, Annie. Ja, så tar du glasset sand, hold kameraet der, pass på at solen er atom kameraet, og så... Det er bare spørsmålet ikke kjøleskapet trenger litt mer kjøling. Lurer på om jeg skal stille termostaten litt mer. Ja, for termostaten er innstilt til vårvær. Ja, det er nettopp det den er. Jeg trodde kanskje det var nok, men jeg skal ta kaka ned litt mer. Også, men da er du på tur ut igjen, eller? Ja, jeg tror det. Det har du lyst på pretzels. Det hadde jo gått å knaske i seg en pretzels, eller to. Ikke det er ikke bare en pretzel, hvis det er en. Men det er flere. De der har også kjøtt på båtenpris, ja. Tror jeg. Har også noen åpne sørlandschips av type havsalt. Ja, men de er ikke fra Steien. Nei, de er fra Skutvik. Ja, nettopp. Og det er på Hammerusia, tenk. Ja. Vi vet alle hva vi synes om Hammerusia, tenk. Her er det trivelig å bo. Ja, for vi har... Se den utsikten vi har mot Stegefjellene. Ja. Ja, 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 ja. Og se alle de strendene vi har tatt med Skutvik. Sånn. Nå skal kjøleskapet holde... Jeg i hvert fall kjøles selv ned til en isende temperatur. Vi håper det. Ja. Hva er det? Der er pressfla. Det er det, selv om det egentlig står bare saltsnacks på dem. 180 okay. Gram kalorier. Og om dette nå, det er kan mye... Kan du slutte å obsess på de kaloriene? Nei, egentlig ikke. Skal vi se her. 414 kalorier. På 100 gram? Ja, det går jo start ut fra alt på 100 gram. Og her er 180 gram i en sånn her pakke, ja. Så det er veldig høyt. Hvordan åpner man en sånn her pakke? Det skal ikke være en sånn her brett der, kanskje. Jo da, jeg fant den. Man leter etter man finner en sånn her brett og rivkant. Ja, men det er ikke bestandig at de er så stekende gode råd. Nei, og så brett man, og så bøy man. Ja, ja, ja. Og så setter man jo med en skål full av kalorier. Ja. Kan jeg prøve å prøve det her først hele tiden, forresten? For da sjekker om de er salt. Hvis jeg noensinne har kjent noe som smaker saltstenger i andre format, så må det være de her. Men de var faktisk veldig gode. Ja, Samira ville blitt fornøyd. Hun har kommet til å verskelig forelske seg der. Hun brukte å stale saltstenger. Vi brukte å servere dem i glass, og så brukte hun å stale ei og ei og sette på gulvet og kjørte. Brukte også å stale og stasj rundt omkring, så plutselig hørte man bare knask, knask, knask. Men noen av dem ser ut som en båtratt. Ja. Noen ser ut som en pretzel, og noen ser ut som en blomster. Ja, så det er ikke samme. Sommerfugler. Men de her var faktisk såpass gode at jeg skulle ønske at de kunne få tak i de litt nærmere. Ja. Nå skal du si at bottenpris i bogen ikke er så langt unna. Bottenpris er selvsagt bunnpris. Men det er jagger ikke langt betten for oss å få over dit. Det er kortere enn innehavet, så jeg tror det tar oss en times tid. Det er kortere enn innehavet. Det tar oss en times tid til bogen, da. Jeg vet ikke hva skrover og svolver og alle tingene som jeg leste opp i går. Men jo da. En times tid, og da går vi på DASA, ja. På krushastigheten vår, så vi kan jo sette opp hastigheten litt, ja, for å gå på butikken. Ja. Skal du ha den i pakke? Vi har bare en pakke. Ja. Klokka er blitt 20.08, og vi har fått fyr i maskineriet. Yep. Og vi har begynt å gjøre oss klar for hjemme igjen. Ja. Ja. Der er vi. Ja, beklageligvis. Ja, det hadde vi ikke lyst til å bare slå ned scenen av. Gå og legge oss, ja. Kravel ihop, ja. Vi kan slå på TV og... Vi har ikke TV ombord. Nei, jeg vet det. Det var jeg skulle gjøre et poeng ut av det.
Vi kan vel alltid se på Netflix på en telefon, men... Jo, vi finner vel alltid sin løsning på akkurat det der. Teknisk sett så tror jeg faktisk vi har Netflix på den dagskapningen. Ja, så vet vi har det. Men, nei da, vi skal bare russe oss og dyne her, og så tar vi og kakka på den plassen. Før vi kakker på den, skal jeg bare gå ut og vise været, sånn sa det. Yes. For det er faktisk ganske spesielt vær. Den siden, fantastisk fint. Se de skyene, se det lyset, se det været. Klårvær over, innover, over, oppe, og så kommer vi til Sagfjorden og Steigen, og der regner det. Hvorfor er det bestandig i akkurat den delen av Steigen og Sagfjorden det begynner å regne? Det er det ingen som vet, men det gjør noe en gang da. Skal jeg fortelle deg hvorfor? Skal en Jørn fortelle oss hvorfor? For det at Steigenfjellet ligger ganske høy, så når at lave, tunge luftskyer kommer inn, så blir de presset oppover, og så får du da regn for at de er nødt til å dette ifra seg alt av nedbør. Fuktighet, før de kan gå videre. Mm-hmm. Ja, det er sånn vi er i verket. Ja, jeg tror det var det jeg prøvde å komme fram til det der. Jeg hørte bare halvparten av hva du sa for noe. Ingen vet hvorfor det regner Steigen. Ja, ja, nei, vel. I hvert fall, derfor regnet det bestandig over Steigen Sagfjorden først. Yes. Så nå kaker vi på den igjen, etter hvert. Klokka er blitt 21.26, så vi er kommet oss i havn. Yes. Og før jeg hoppet ned og kommer med i land, så kan jeg si at hvis dere så vloggen når vi var i Sørdal, så drev det på å skvike og skvike og skvike og skvike og skvike. Skvike og skvike og skvike og skvike. På den. Jeg fikset det. Tror han. Det har vært noe stilt nå. Hvordan fikser jeg det? Og hvorfor filmer jeg det ikke? Nei, for at vi har så mye content at noe må kleppes vekk uansett, så det kan være akkurat det samme. Men jeg har fikset det, og det er måten jeg fikset det på. Vaselin. Yes, jeg demonterer hele driten, og så fulgte jeg hele gaupet med vaselin. Så det fungerer bare krute godt, for det er stilt vart det. Så lenge det varer. Og så vidt jeg vet, så skal vaselin være vanntrengende. Vannførtrengende. Hva er det så? Vanntrengende. Ja, også vaselin trenger vatten inn i henne. I hvert fall. Sånn går det i dagen. Se hvor heldige vi er med floa. Skal tro hvor lenge det var. Og så tror jeg også vi har begynt å få oss kompiser ombord på hurtigbåten. For hver eneste bidige gang vi kommer i land, sånn rundt om nå, så kommer hurtigbåten enten inn eller ut av Skutvik. Så hver gang de ser oss, så får de opp en AIS-alarm, og så sier de «Å, herre mann, det er galt i korren igjen». Ja, ja. Det er de tullingene. I like måte. Men i hvert fall, neida, Værmann har sett helt fantastisk. Altså, her er rett og slett helt utrolig fint. Dagen i dag har det laveste temperaturen jeg målte ombord i båten var 17,8 grader. Høyeste var, hva det var? 21. Nei, 22,1 eller 22,1. Okay, jeg vet ikke. Jeg fikk med meg at det var 21,7. Ja, kanskje jeg så på den litt etterpå. Eller tidligere. Det kan være noe som i hvert fall var veldig varmt og godt i dag. Men iskald vind. Ja. Som selvsagt puffer vekk nå når vi kommer i havn. Nei, det er ikke en trekk igjen. Ja, en trekk er ikke det samme som en vind. Det er gulig den jo også. Før vi bestod oss her nede resten av natta og skulle konservere på vlogglengde, så tror jeg vi skal ta og komme oss hjem. Og så tar vi og kakker på den igjen i morgen. Med det, så sier jeg bare god natt. Takk for at du så på, og vi ses igjen.